Ok, på til fjerde. Kom an, og så sier du hva du heter. Fortell meg hvem du er. Hvem er du? Hallo? Hvem er du? Hallo? Hvem er du? Hallo? Så sier du meg og deg har 1 minutt igjen. Hæ? Meg og deg har 1 Og nå skal Marianne ha høyreslusen. Å, herregud, mann. Hvor lenge? 10 minutter. Jeg kan enda 10 over dette her. For jeg vil ikke ha det mer enn nå. Ok, da. Jeg er nå i et program for fordypningsfag, et eller annet. Ja. Medieklassen? Ja. Første klasse? Programfordypning heter det. Program og fordypning. Ja. Som er... Ja. Ja, her. Hva lager dere her? Joakim? Hæ? Hva lager dere? Vi ser på spreke menn som smører seg inn i brunkrem. Liker dere det? Ja, det er gøy. Å, se på de. Å, sjekk han. Ja. Oh, Skal yeah. filme Joakim også. Ok. Det er det Joakim lager. Ja, det er Ok. Ferdige? Ja. Da redigerer man. Da redigerer vi igjen. If there's a soulmate for everyone. Jeg husker ikke hva noen av disse folka heter. Jeg husker ikke hva noen av disse folka heter. You'll give it more.